Jeg sa aldri hvorfor. Hvorfor? Men jeg måtte gå hjem. Ja. Jeg måtte helst være alene. Inn i skog og fjell. Der fungerte det best. Og det fikk jeg mest glede av. Blant folkehopen, der var det ingenting. Jeg var liten. Jeg passet ikke der. Livet som synsk og helbreder har ikke alltid vært like enkelt. Folk som har lite tro på meg, de er på lange stund. Jeg har veldig vanskeligheter. Fordi at jeg kunne ikke godta at folk, jeg kunne godta at folk kritiserer meg, men jeg kunne ikke forlate den egenskapen da. Og derfor var det en kamp mellom dem som ikke trodde, og dem som ha nederlaget med. Og så den viljen jeg har. Og den kraften som ga meg næring til å gjøre folk, den kjemper mot det hele. Og der sto jeg som ungdom. Og jeg må se som sagt det hele på den filmen der. Det var mange ganger det gikk stille bort og greit. Det var ikke så lett. Jeg bodde landkjent. Men for meg er det veldig tomt. Og jeg snakket ikke om bare meg selv. Men jeg sengte meg, og så har jeg vært med. Og da var jeg brunnen mine. Johan er 5-10 år, som var veldig vanskelig for oss. Folkesnakket, folkemunnen. Sin forklaring om våre egenskaper som vi fikk høre igjen, det gav oss veldig sorg. Begge to strid for å være ærlig og rettferdig. Og hun var et enestående menneske. Uten hun hadde liten jorda for noen ting. På kontoret trives Jorals godt, for han er glad i å skrive. Her har han skrevet lokalhistoriske artikler om hendelser i Snåsa, og her har han skrevet bøker om sitt eget virke som helbreder. I tillegg har han laget en egen diktsamling som han jobber med enda i dag. Opp gjennom årene har omkring 50 000 mennesker fått hjelp fra Jorald Fjerstad. Etter at Ingar Sletten Kollon ga ut boka «Snåsamann, krafta som helbreder», følte Joralf at folk endelig begynte å akseptere den, både som synsk og alternativ behandler. Mange personer har siden stått frem med sine historier knyttet til møter med Snåsamann. Spesielt to av dem har betydd mye for Joralfs sin selvtillit. Ja, grunnen til at jeg besøkte Joralf Fjerstad var at Ingar Sletten Kollon holdt på med biografien. Jeg kjenner Ingar godt, og han spurte om jeg hadde lyst til å besøke ham. Og bakgrunnen var at han hadde lest, altså Joralf hadde lest kort med billedsiden ned i en familiesammenkomst, og til det sa jeg at det er umulig, altså da er det en verdens sensasjon, det går ikke. Og så spurte da Ingar om jeg hadde lyst til å treffe han, og jeg hadde ikke hørt om Joralf Fjerstad før, men en så spektakulær person pirret selvfølgelig min nysgjerrighet. Så jeg gikk samme morgen som jeg reiste til Snåsa, gikk jeg i familiens katoll, og så tok jeg frem to kort. Og det ene la jeg i lommeboken min, og jeg passet veldig godt på at jeg selv ikke så hvilken valør det hadde. Og så reiste vi til Snåsa. Han Cato Schjøtt satt den. Forfatteren, han satt den. Signe satt den. Og jeg satt her. Og jeg tok ut kortet under bordet. Det var helt umulig for meg å se hva slags valør det var. Og så var det enda mer umulig for Joralf Fjerstad. Og så lirket jeg det forsiktig ut med billedsiden ned. Og så gned bortover bordplaten. Og løftet hånden forsiktig. Så la han kortet den som sier, nå må du se hvilket kortet det er. Og da sa han at, ja, det er sparfemmen. Da snudde vi kortet.
Programmet presenteres av Pantelotteriet fra Røde Kors. 4G-dekket med billedsiden ned, og så gned bortover bordplaten, og løftet hånden forsiktig. Så langt kortet den som sier, nå må du se hvilket kort det er. Og da sa jeg at, ja, det er spar 5. Da snudde vi kortet, og det var jo selvfølgelig spar 5. Og da husker jeg skrek, det ikke sant. Vi var så heldige å treffe Joralf mens han var her i Oslo på en bokturné. Da var yngste sønnen i huset, han var syk, han hadde vært syk i mange måneder, og legene fant ikke ut av det. Og via noen som kjente Joralf, så fikk vi lov til å møte han på hotellrommet hans her i Oslo. Og det var en veldig stor og veldig sterk opplevelse. Joralf var veldig sene i den situasjonen. Han så ting som ingen kunne vite, som ingen kunne ha fortalt om. For eksempel at sønnen hadde hatt ørebetennelse om natten før vi kom, som egentlig ikke hadde noe med situasjonen å gjøre ellers. Og så sier han, jaså, hadde øreverk i natt, du? Ja, det kan vi jo kvitte oss med. Da, når det kjenner noe i hverandre, så sier han sikkert kjent at når jeg betaler, så da betaler jeg. Men det skal litt krefter til for å fortelle. For jeg kan jo være bom, men jeg helt sikker på det kjenner jeg rett. Og så behandlet han det, og så gikk de videre. Etter 3 måneder med norsk sykehus, som vi fikk veldig god service alle steder vi var, så greier Joralf å reparere de skadene, det ubehaget, de smertene som sønnen hadde, og han på skolen dagen etter. Jeg ble bedt om å holde 17. mai-talen på Biri, så jeg gikk inn og tenkte på hvordan i alle dager skal jeg brekke den 17. mai-talen slik at den ikke blir så veldig tradisjonell, og det synes jeg var veldig vanskelig. Og det var jo bare 17. mai-komiteen da på Biri, og meg og min nærmeste familie som visste at jeg skulle holde den talen, og så var jeg hos Joralf ja, en måned før, tenker jeg, 17. april. Så åpner han døren, og det første han sier er, hvordan går det med 17. mai-talen? Hvordan opplevde du det? Nei, jeg fortalte han ikke skulle ha. Halv 17. mai-talen. Og det stemte, vet du. Fikk du det som et syn, da? Ja, det var klart. Det var et syn, men det ikke. Det var en følelse. Den mannen synsk. Om det det ingen tvil. Han veldig synsk. Han, i behandlingen av yngste sønn, så leste han ut faktorer fra vår hverdag, fra 9-åringens hverdag, som han ikke kunne vite, som ikke jeg hadde fortalt til noen, som var i den private sfære. Og det trekker han rett ut og kommenterer det, og behandler det også medmenneskelig, veldig sterk kontakt med sønnen. Det er vanskelig å forstå. Du har også fått behandling av Joralf via telefon. Mm. Kan du beskrive hvordan det opplevdes for deg? Ja, det vel noe av det rareste jeg har vært med på. Jeg ante jo ikke hva dette var, men jeg fikk en mulighet til å snakke med han på telefon. Nå vil ikke jeg gå i detaljer om hva jeg ble behandlet for, men der han behandlet meg, så fikk jeg en ekstrem følelse av prikking, nesten som om de kroppsdelene det handlet om fikk en type rus. Følelsen kan minne litt om når en arm eller et bein sovner, og det prikker veldig, bare at dette var tilsvarende godt, det var ikke ubehagelig. Og jeg var totalt uforberedt på hva som skulle skje, ingen hadde fortalt meg det. Poenget, og det gledelige var jo at etter en telefonsamtale som varte 2-3 minutter, så var jeg helt fin. Og det skulle ikke være mulig, for jeg hadde da gått i helsevesenet i ganske mange runder og forsøkt å få hull på dette problemet, og det hadde ingen greid. Jeg hadde bare fått beskjed om å ta tiden til hjelp, og så det 2 minutter med Joralf, og så det bra. Det nesten uforklarelig. For hun har samme følelser da som hun har sett opp med folk. Det så utrolig, vet du. Men jeg bestandig tror for dette går da. Og det mange som ikke har hørt over telefon. I forbindelse med boklansering i 2008
lovte Jorals å hjelpe noen flere, selv om han egentlig hadde sluttet. Han sa det at han må ringe på Snåsa Hotel på nyåret så, og snakke med meg, så skulle han få komme hit. Og det var jo greit, og folk begynte jo å ringe. De begynte jo å ringe i jula allerede. De ringte julkvelden, de ringte juledagen og hele jula. Og 1. januar, da tok det helt løst. Så da regnet vi at vi har 300 samtaler hver dag fra folk som ville treffe en Joralf. Og vi, ja, en Joralf, da, vi bestemte jo i lag da, at vi skulle ta en dag da. Og regnet med at det skulle gå greit, for det var jo januar, det kunne jo ikke komme så veldig mye folk. Jeg så jo fort at herre var en situasjon som ikke vi klarte å handle ordentlig. Men Joralf forstod ikke helt hvor mye folk som egentlig var her. Altså, for når jeg kom dit og skulle hente den, for det første så hadde den veldig god tida. Og når vi begynte å kjøre, nei, da måtte den på samvirkelaget en tur. Den skulle kjøpe i avis. Og det var noe greit, og vi kom hit og kom oppover veien her. Og det var jo parket biler langs veien, langt nedover her. Og så sier han, Joralf, hvem gjør her alt det folket, sier han. Vi har ordnet noen sånne kølapper da. Men det ble jo alt for lite. Så var det noen til gjestene her som tok litt ansvar og begynte å skrive lister. Så at folk fikk sette seg opp. Og det visste seg at det ble jo over 200 navn på den lista. Kanskje er det greit at det i dag er litt roligere omkring Snåsamann. Likevel ringer telefonen både titt og ofte. Både på hotellet og hjem til han selv. Det hender også at noen får lov til å møte den. I 2012 så fikk jeg diagnosen lungekreft. Da barset jeg med strålebehandling og cellegift. Nå har jeg da fått tilbud om å komme i behandling på livsforlengende medisin, da, som jeg går på i dag. Hvordan kan Joralf være til hjelp for folk som er alvorlig syk? Vi tar med småbarnsmora Marianne på besøk til Snåsa. Jeg synes jo hverdagen er ganske god fordi at jeg er fysisk god i form. Men det er jo mye tunge tanker og mye bekymringer som henger med på en sånn diagnose som gjør at du blir kanskje litt mer småstresset da. Og mer ivrig på å få være med på alt som foregår. God dag, god dag. Velkommen hit. Takk for det, du. Jaha. Ja. Vi skal snakke, så vi... Ja, det var med meningen, det. Ja. Det var trivelig. Vi må litt kaffe og kake, rett og så. Det er rett. Ja. Ja, jeg er veldig glad i å gå i fjellet, ja. Han som er også glad i å se på vatten og elver, Ring. Ja. Ja, det er jeg veldig glad til. Du kan sette ro og se på elver hele tiden. Ja, det er sånn god ro med det. Ja. Mm-hmm. Det er godt. Veldig godt. Vil du påstå at jeg leste? Absolutt. Synes det er rart, det. Ja, det var veldig rart, for jeg har jo ikke sagt noe om... Men så er det en annen ting, da. Det er ingen som får høre det jeg snakker med deg om. Nei. Nei, ingenting. Det var utrolig spennende,
för han kom ju med några rättningar om mig som jag kanske inte går att dela med kvar och en och som jag kanske inte tankar som kanske inte i tänker så hårt på men som jag vet är där som han träffade spikern så gärde. Så det var otroligt gott att träffa en var det. Vad tänker du i förhåll till behandlande effekt på sjukdomen din? Akkurat nå så er jeg litt sånn oppå der, men i forhold til det han fortalte meg rundt hverdagen og litt sånne ting, så har det fått meg til å senke skuldrene litt rannet da. At han tar liksom godt vare på denne mentale helsa også, som kroppen, og den trenger jo like så mye. Hvordan føler du deg nå? Jeg føler meg veldig lett. Han sa jo det at jeg måtte opp og reise meg noen gang under behandlingen, og jeg får jo lyst til å hoppe litt, for jeg ble veldig lettet på skuldrene mine. Så noe har han gjort, men jeg klarer ikke helt å sette fingeren på hva det er. Langt inni Snåsafjellene ligger en plass som har betydd mye for Joralf. Her har han ikke vært siden 1986. Hei, jeg heter Bjørnar Moxne. Når jeg kom hit i dag, så sa det var veldig interessant og sårende, sikkert. For det er så mye minner, vet du, som tok opp huset på ungdomstiden min, det her da. Hvis det var å være på gangene i høvene, fisking, alt sånt. Og så vet jeg at det siste gangene kom hit. Det er med sårende sted også. Men det må jeg jo finne meg at det siste gangene er på gangene. Gaundalen er en av Norges siste gjenværende fjellgårder uten veiforbindelse. Her bor Joralfs eneste gjenlevende søster på 92 år. Det var storesøster Ingeborg som fikk armbandet Joralf fant som guttunge. Kan du fortelle litt om hvordan Joralf var når han var liten gutt? Han var som andre gutter. Ikke noe annerledes her. Alle var bra på en Joralf. Du sloss aldri på skolen med noen. Nei. Du sloss aldri, jeg bråket aldri med noen andre skoler. Nei. Men han var, jeg husker på da vi begynte på skolen, så skulle, så stod jeg ikke å gå alene. Nei. Så stod jeg oppe i veien og ventet på det, og måtte regne, for han var så mørkret. Med på da. Jeg var begynt i førsteklassen. Og jeg var ikke mørkret. Husker du på deg selv, Joralf? Du var mørkret. Nei, jeg var aldri ut når det var mørkt. Jeg var mørkret. Var du mørkt? Jeg var aldri ut. Ja. Jeg husker du, Joralf, fortalte om et armband som du fant igjen, og som du ga. Det ville ikke ha Ingeborg før. Å nei? Ja, jeg ville ikke høre. Hvorfor da? Det er for han fant igjen. Ja. Men det var ikke hans. Men du fikk det? Ja, men det var ikke hans. Og da skulle du ikke gi bort det helt. Jo, ja, landsmann sa jeg skulle få gi bort det. Ja, landsmann må du da kjøre på og se så mye tull. Det var klær å stå her på seg landsmannen. Men du, Ingeborg, husker du historien omkring den smykke, den armbåndet? Nei, jeg har så mye smykke og mye. Så mye Arlstad. Så bryr meg ikke om det. Det er rett, Ingeborg. Jeg bryr meg ikke om det. Sånt nå. Husker du på om du tenkte at den hadde noe annet evner enn andre unge? Nei, sånn tenkte jeg ikke. Jeg tenkte ikke på noe slags annet. Nei, det er rett, Ingeborg. Det er bare tull. Ja. Ikke når den ble voksen heller? Nei, det er ikke noe... Det er så lite lag, da. Det er ikke noe... Du kan ikke se at det er en hel evne til å gjøre ditten og datten. Ta bort en som finner rett. Nå kunne jeg ta bort din jordaft og si, har du besvim? Ja, du gjorde det ikke. Nei.
Nei, nei. Han har flere av søskenene som drev og behandlet folk, da? Nei. Nei. Du var slutt med sånn idiotisk snakk og behandlet folk og alt mulig sånt. Det bare tull. Men broren din er jo behandlet folk her tid. Nei, det bare tull. Nei, nei. Det bare kline tull. Det innbilsk. Ja, det skal vi snakke om. Du har snakket om det folk som innbilsk. Ja, ja, de tror alt det de hører. Og sier, det finnes ikke en ting at du kan ta bort det ene og bli frisk. Det får ikke. Det finnes ikke. Denne får vi ikke til å tro på. Ja, for tror det. Men det beviste at du ikke gikk til gode høven og du tror på det. Du har jo ikke noe særlig tro på det, hun søster og deg. Hva er det sinns om det da? Nei, men ikke noe farlig, for jeg har veldig tro på henne. Ja, jeg er ikke noe sånn. Veldig flink henne. Du er... Jeg kommer så langt at når jeg treffer folk, så bryr jeg om hva de er, og hva de kan, og ingenting. Det jeg kommer bort i kroppen. Men du er noe bra i grunn til å snakke. Ja, du, ser meg en ting. Er det noe folk på kjøret på den som... Hvor svarte med det der kaffesnakket de snakket om? Nei, jeg tror de er så grådne at de får ikke noe kaffe til. Ja, kan vi ikke gjøre dem? Av en eller annen grunn så har det vært mange bygdedoktorer i Snåsa. Joralf er den sjuende i rekka. I bygdeboka er den første av dem, sersjant Ingebrigt Kristoffersen Østvik, født i 1767, beskrevet sånn. Folk valfartet til ham langveisfra. For han kunne med stor dyktighet hjelpe syke og svake, dels ved medisin, dels ved en eiendommelig mirakelkraft. De siger der gikk som en strøm gjennom dem når han følte på dem. Også at forutsige kommende ting kunne han. Den eldsten som vi vet er jo Kristoffer Østvik. Men den største i gammel tid da, er jo Ann Olmo. Og hun var jo så kjent at hun ble hentet helt til Stockholm for behandling til folk der. Ja, og Ann Olmo har jo en sønn som heter Bernt. Han ble gift på Moen, og han var jo en kjent bygdedoktor. Og behandlet for gikt og leddsmerter. Men Joralf har ikke noe med dem å gjøre igjen. Så det er ikke noe sammenheng. Så nei, hva som er årsaken, det tør ikke ha noe formening om det. Det er ikke noe spesielt i lufta som har gjort det. Det er mye roligere nå enn hva det var for 50 år siden. Og etter Snåsamannboka kom ut, da ringte telefonen i ett, og da var de bare nødt til å koble ut den. Og de har jo avtatt hemmelig nummer, men det hjelper dårlig. Om jeg skal tenke meg tilbake, så har jeg alltid minnet om at han alltid er glad. Alltid er flyere og alltid er veldig grei. At han nesten aldri er alvorlig eller sur. Jeg spurte om hva jeg kom opp i eksamen. Så satte jeg opp hva alternativet var til hva jeg kunne komme opp i. Så krysset han av treningslære opp meg, og så var venninna mi med. Og hun kom opp i matte, og det krysset han av to. Og så kvelden før jeg skulle opp, så var jeg så lei. Og da spurte jeg, kan ikke du finne ut hva, eller hjelpe meg? Så da tok jeg boka. Jeg brukte to sekunder på å slå opp siden, og så kastet jeg liksom tilbake. Og der stod jeg aktiv bevegelighetstrening. Og tenkte, nei, det kommer ikke opp i lær. Når jeg kom dit, så var jeg første skjer, aktiv bevegelighetstrening. Og så tenkte jeg, farsken at jeg ikke leste mer på det. I dag kan Joralf sitte i stuevinduet sitt og se ned på barndomsheimen sin, som er nyoppusset og fin, takket være stiftelsen Gjerstadhuset. På sommeren har folk anledning til å komme på besøk hit. Og så er jo her da, jeg var født, i her kroa her. Det var jo annen seng. Mm-hmm.
Og her død mor mi. Og her død far min. For de ville ikke på gamlehemmen. Det er rett og slett en fattig hjem. Ok. De levde i fortiden. Ja. Vi som bodde i sånn stubbe var tilknyttet fra fattige folk. Jeg husker på jeg gikk, vi var helt på å leke der i bakken her. Så kom noen turister fra hotellet. Og så spurte han den som var med, hvilken barn er som leker der nede. Og da hørte hun sa, den har fattigunga oppe i lia. Og det er ikke noen bortforklare at den tiden hadde sett preg på alle dem som levde i den tiden. Alle gjorde det uten far og mor. Også meg for hele livstiden. Jeg ble preget av fattigdommens storhet som følte meg hele livet. Som ikke er rik og som ikke er godt å ha, så gikk altså tankene tilbakeskytt til heimen. Jeg vil bare la meg signe på siste tida. Det er vi jo overhåttet, begge to. Og vi er et harmonisk liv. Men før var jo, stod jo kanskje en 30-40 stykker ut her og ventet på at det skulle få inn. Tror du at det evnene du har, tror du det er noe som går an i fremtiden å forklare? Ja. Men det du ser om fremtiden, og det er det jeg prøver å gi gjennom bøken min og gjennom filmen her. Det å gi beskjed, altså, hva du sier. Så ingen trenger å spekulere på det. Det var noen som kan finne ut hvorfor det er sånn. Men selv så har jeg den trua at det er en åndelig næring som folk har og ber på. Hvis de har brukt det mer, har vi gjort det mye, mye sterkere. Straks ser vi Julia Roberts og Mel Gibson.